Det var en gang i en liten landsby, langt, langt borte fra her, at det bodde et ungt, nygift par. Han var fantastisk til å spille. Hun sang de vakreste sanger du kan tenke deg, og så dansa hun når han spilte fløyta si. De var lykkelige. De var nær. Så lykkelig og nær som bare to mennesker som virkelig elsker hverandre, kan være. Men en dag ble han kalt hjem, og det var beskjed til han om at han måtte i krigen. Han dro av gårde, var borte i mange år, og endelig kom han hjem. Og hun var så glad, for endelig, endelig skulle hun få mannen sin tilbake igjen. Men hun oppdaga ganske fort at han hadde forandra seg. Han var tungsint, han var sur, han var innelukka. Han likte ikke lenger at hun skulle synge, og spille det gjorde han slettest ikke. Og den unge kona, hun ble mer og mer fortvilt. Og en dag så tenkte hun med seg sjøl at hadde jeg nå bare kunnet lage en trylledrikk som kunne få dette tungsinnet hans borte. Men noe trylledrikk, det kunne hun ikke lage. Men det var jo faktisk noen som kunne det i landsbyen der de bodde. Den gamle, kloke mannen. Han som bodde helt for seg sjøl i ei hytte litt utafor byen. Hun skynda seg dit og fortalte hva hun hadde opplevd, og hva hun nå ville. Og kunne han nå bare skaffe en sånn trylledrikk som kunne ta bort tungsinnet til mannen hennes? Og da kom hun til å bli så glad. Den kloke mannen så ut som han tenkte. Ja, det kunne han. Men da trengte han et værhår. Og en tiger. Et værhår av en tiger? Hvor kan du kjøpe det? Kan vi spørre jegerne? Jeg har penger, du skal få alt jeg har, sa den unge dama, som nå var blitt veldig optimistisk. Nei, vi kan ikke kjøpe noe. Du må sjøl gå opp til hula. Hula på fjellet. Rett over landsbyen vår, der veit du det er en tiger. En hvit tiger. Og den skal du ta et værhår fra. Hun blei så forskrekka. Hun blei faktisk litt redd. Hvordan skulle hun klare å komme seg opp dit og hente et værhår av den mest blodtørstige tigeren hun visste om, det farligste dyret i verden? Nei, aldri i livet om hun kunne gjøre det. Aldri, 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 sa hun. Men den kloke mannen sa at hvis du ønsker å ha mannen din tilbake, så er det faktisk det du må gjøre. Og så lukta han øynene sine. Og hun måtte gå hjem. Hun var faktisk ganske sint. Noe sånt kom hun aldri til å gjøre. Det var helt uhørt at han skulle kreve noe slikt av henne. Nei, nei, hun gikk ikke opp dit. Men dagen etter, da var mannen hennes like sur og innelukka som før. Han var faktisk enda verre. Og hun var helt fortvilt. Og hun tenkte, jeg kan like gjerne dø enn å være gift med denne mannen her. Jeg kan like gjerne bli drept. Drept av en tiger. Var det kanskje noe i det den kloke visemannen hadde sagt? Ja, kanskje det var det. Kanskje hun skulle prøve. Om kvelden så gikk hun opp til hula. Hun gjemte seg litt, kikka. Det var måneskinn, og plutselig så ser hun en hvit pote
komme ut av hulåpningen. Han var der. Hørte hun plutselig og sprang det fortast hun kunne. Men dagen etter gjorde hun akkurat det samme. Hun snek seg nærmere og nærmere og nærmere tigeren. Og etter mange dager, etter flere uker, så var hun såpass nær at hun bestemte seg for at hun skulle stå i hulegangen, og så skulle hun sette seg ned når tigeren kom ut. Hjertet banket. Hun så mot hulegangen. Hun så at tigeren kom ut. Hun så at øynene hans lyste i mørket som to ildkule. Hun så at tigeren kom nærmere. Han gikk rundt henne. En gang, to ganger, tre ganger. Så la han seg ned rett framfor henne. Forsiktig tok hun handa si opp og begynte å klø tigeren bak øret. Akkurat slik som hun gjorde med de små kattungene hun hadde hjemme. Tigeren, han likte dette. Hun hørte at han gjorde god lyd. Og plutselig så hørte hun små snork. Tigeren sov. Hun tok forsiktig og følte seg fram i mørket. Og klarte og føle seg fram til et værhår. Og raskt tok hun det ut. Tigeren han bare våknet et lite øyeblikk, så sov han igjen. Hun tok værhåret og sprang det fortast hun kunne ned til byen. Men hun for ikke hjem, hun for rett til den vise, kloke mann, og sa, jeg har et følehorn ifra en tiger, jeg har et værehorn, du må skynde deg og lage denne trylledrykken. Den vise, kloke mann, han tok værehåret, så på det, følte på det, nikka, og kasta det i varmen. Sa det. Og det var ikke annet enn litt aska igjen av det værhåret hun så hadde tatt med seg. Hvorfor gjorde du det? Du har ødelagt alt! Hvis du aner hvor mye jeg har kjempet for å få dette værhåret, nå har du ødelagt, nå kan du vite ikke noe trylledrikk, sa hun, og var helt på fortvilelsens rand. Det du skal gjøre nå, det er å gå hjem, og så skal du gjøre akkurat det samme med mannen din, som du har gjort med tigeren. Du skal være tålmodig, du skal ta de små, små skrittene, og du skal se at du får han tilbake igjen. Den unge dama, hun gikk litt skuffet hjem, men bestemte seg for at hun ville prøve de rådene hun hadde fått. Forsiktig begynte hun. Laget den maten hun visste at han likte. Begynte så smått å nynne. Sång litt grann for han. Strøk han sånn forsiktig på kinnet. Det gikk dager, det gikk noen vekker, det gikk flere vekker. Og en dag da hun kom hjem, da hørte hun den nydelige musikken hun hadde lengta til så lenge. Mannen spilte.